Ja, nå er jeg ute på hovedøyen, til da ser jeg akkurat her utenfor, for det er ikke mulig med å komme av eller på båten. Så. Det er jo veldig fint her ute også, men her ser vi de gamle klosterne som Alexander pratet om. Skal vi se. Det er veldig fint innover her. Det er altså hovedøya. En del av hovedøya. Oi, her er min sølpen. Sølpen kommer, ja. Her har vi den ene inngang. Veldig fint. Og her. Det er plass til det. Nye hjelter, eller? Så for sent. Nei, det er nye. Ja. Takk for meg.